Norge har fått sitt første AIDS-dødsoffer. En 35 år gammel mann fra Larvik døde i går morges på Ullevål sykehus i Oslo av denne sykdommen. Men visste du at det senere har vist seg at en norsk kjernefamilie likevel døde av AIDS allerede på 70-tallet, flere år før sykdommen ble kjent? Da denne epidemien begynte å spre seg over verden fra begynnelsen av 80-tallet, var heller ikke Norge noe unntak. Sykdommen så ut til å ramme i første rekke menn som hadde sex med menn, sprøytenarkomane og blødere. Stig Frøland står i dag som en av de fremste medisinerne i kampen mot sykdommen her til lands. Tilfeldighetene ville det også slik at han møtte på sykdommen allerede som turnuslege i 1967 i Kristiansand uten å vite det. En 20 år gammel soldat i førstegangstjeneste får time hos Frøland. Soldaten hadde utslett, hovne lymfeknuter og en del leddplager. Vanlige blodprøver viser at pasienten har betennelse i kroppen, og at han kan være smittet med syfilis. Han får en penicillinkur og gjør seg ferdig med førstegangstjenesten. I 1971 er Frøland ansatt ved det immunologiske instituttet ved Rikshospitalet. Her blir han bedt om å se på en 4 år gammel jente på sykehusets barneavdeling. Hun hadde stadige bakterieinfeksjoner i bein, ledd og lunger. Hun hadde også uvanlig mye gjærsopp, candida, i luftveiene. Foreldrene ble kalt inn til en samtale på Frøland sitt kontor. Stor var overraskelsen da Frøland så at faren var den samme soldaten som 4 år tidligere hadde blitt undersøkt i Kristiansand. Han hadde de samme sykdomstegnene som den gang, men var ellers frisk og i fullt arbeid. Frøland fikk også undersøkt mor og gjorde de samme funnene hos henne. Sykdommen hos de 3 ble gradvis mer alvorlig. De utviklet alle 3 alvorlige immunsviktinfeksjoner. Mora fikk også en kreftsykdom. I løpet av 1976 døde de alle 3 sterkt svekket. Obduksjonen avdekket merkelige ting. Store deler av immunsystemet var utsatt for voldsom destruksjon. Likevel var det ingen åpenbar årsak å finne gjennom mikroskopet. Legene kom foreløpig ikke videre. I januar 1983 kom det første offisielle tilfellet av AIDS i Norge. En ung mann med en alvorlig soppbetennelse i spiserøret blir innlagt på Rikshospitalet, hvor fremdeles Frøland jobber med immunsvikt. Frøland skjønte at dette kunne være den samme sykdommen som rammet familien som døde i 1976. En god nok antistofftest for HIV kom først i 1985. Den skulle vise seg å gi full klaff på HIV i bevarte prøver fra både far, mor og den lille datteren. Men hvordan kunne det skje at noen av de første dødsfallene fra det som skulle bli en verdensomspennende epidemi skjedde i Norge, og det flere år før sykdommen dukket opp i resten av verden? Detektivarbeid fra teamet til Frøland fant ut at faren hadde vært sjømann tidlig på 60-tallet, da han var i tenårene. De fant at mannen hadde vært i alle verdensdeler, inkludert Afrika. Her hadde han flere ganger besøkt havnebyen Dola i Kamerun. Her hadde han også pådratt seg kjønnssykdommer og fått behandling for det. Området er senere blitt avdekket å være kjerneområde for HIV-1-viruset gruppe O, som familien var smittet av. Denne varianten er sjelden funnet utenfor Vest-Afrika. Altså har den unge norske mannen mest sannsynlig pådratt seg HIV etter seksuell kontakt der, og har videre smittet sin kone, som igjen smittet deres datter. Vi kan nå markere 25 år med effektiv behandling mot HIV-viruset, som gjør at du kan leve et normalt liv med å ta en pille til dagen. Folkehelseinstituttet antar at det i dag lever i overkant av 4000 mennesker med HIV her i landet. I årene 1984 til 2015 døde 703 mennesker av AIDS i Norge, ifølge Statistisk sentralbyrå. Men mørketallene kan ha vært mye høyere på grunn av stigmatisering og skam. På verdensbasis, hvor medisiner ikke er så tilgjengelige som her, blir sykdommen fremdeles regnet som en epidemi.